Hallo alle sammen, det er Ruben, eller NLG Paints, og I dag er vi med noe, jeg tror vi skal spille avslappet, ja, vi kjører avslappet. Vi skal spille det litt seriøst, så jeg skal fortelle om vår kanal, og det er drittlageret mitt. Ja, det er korrekt. Men I hvert fall, jeg skal ta opp litt, vi skal snakke om kanalen, og klanen vår, fordi NLG Paints, hvorfor heter du NLG Paints? Jo! Fordi jeg, bare tar mikken litt her, sånn. Fordi jeg er med i et CSGO-lag, som heter NLG, altså Next Level Gamers. Og vi skal, med et nystartet CSGO-lag, vi skal spille i, prøve å få oss inn i liga, og prøve å få sponsorer. Så det kommer til å bli et eventyr. Så jeg tippet I dag skulle jeg bare snakke litt om ting og sånn, og han der. Ja, samme det. Og så, ja, så vi skal bare bevise. Ja, så jeg skal bare snakke litt om det I dag. Så det blir forhåpentligvis den her. Jeg ble nettopp ferdig med en deathmatch fordi jeg boostet CZ75 stat-tracken min. Men den her dekning I StatTrack, den søkker. Nå jeg ikke konsentrert, så jeg kommer til helt sikkert å gjøre noe steindumt, men you mad? Gjerne her. Fina. Ja, det var lett. Så jeg en streamer, så jeg må mest streame. Så vi kjører neste runde. Siden liksom, så skal vi spille de streamer, de tar ikke så mye opp YouTube-videoer. Så du kommer til å se masse Twitch-streamer, så følg meg på Twitch. Twitch.com/paintblur. Og så Facebook har vi ikke fått laget ennå. Med nystarter, som vi skal. Så vi har ikke fått laget Facebook, men så det YouTube-kanalen min og Twitter. NLG Norway. Som dere ser I overleie. Alt det ser dere I overleie. Opp hit. Nei, faen. Feil. Feil igjen. Jeg suger baller. Ok, da må jeg råde åp. Så jeg tror vi må åpe litt. Vi fikk ikke join sete da. Det var litt drit. Velg lag. Nei. Ja, vi tar sete. Eller skal vi... Nei, tar sete. Siden da kan jeg bruke Desert Strike. Så jeg elsker. Det der fader Gud. Det no joke. Det faktisk en gud. Se. Så denne da, så jeg booster. 90. Bare 2 søk. Skrup lyden litt. Sånn. Booster lyden. Den her, det bare gud. Oi, Jesus. Faen, du suger, Ruben. Alle I kommentarfeltet. Du suger. Hva du driver med? Kommer vel snart sette opp video, tenker jeg. Når jeg får litt bedre ting å jobbe med. Et bedre kamera. Nå har jeg bare tenkt å finne en telefon. Men så. Så en Snapchat til Nico. Så ja, laget. Laget det består av meg, Espen. Espen, altså Phoenix. Jeg Ruben Paints. Så det Espen Phoenix. Så det Nico. Og så det Erik Norix. Så tenker dere, ja, dere mangler en. Siden det på et CSGO-lag så det jo 5 stykk.
Men han har dessverre forlatt klanen. Det er veldig trist, så vi trenger en ny. Helst en åper eller en slayer. Jeg tror mest en slayer hadde vært best. En slayer hadde vært best. Så ja, det er vårt lag. Så jeg har akkurat ikke råd til det. Vi går katt, tenker jeg. Katt. Vi kjører katt. Fuck, dumme unge. Du, hvorfor en flashbang der? Bare lurer. Ja, nå må vi støtte her. Skal jeg gå til spawn, jeg da? CD-spawn. Eller skal jeg gå til... Jeg tror... Nei, de kommer opp cat. Fudge. Må da fudge. YOLO. De kommer cat og øylong. Step down these walls. Fuck, jeg følte ikke med. Jeg satt og stirret på noe helt annet. Baller. Jeg taper. Jeg måtte joine det laget som taper. Oi, han ble truffet. Ja, det ser ikke. Can't see shit. Bokstavlig talt. Neida. Han var litt vel drøy. Ikke rekt. Hvis du aldri spilt CSGO og lurer på hvorfor hardscoper, hvis du er kod for eksempel, hvorfor hardscoper han? Jo, for i CS så er det ikke like lett å snipe som i kod. Det er grælig mye vanskeligere. Jeg aner ikke hvor mye vanskeligere det er. Det er ikke vanskeligere, men liksom, det er ikke meningen at du skal blackscope i CS liksom. Hvis du fatter det. Han er plantet på A, for å lage vårt søkke, så det er bare 3 stykker igjen. Grav jo. Hvor forventer de ikke at de kommer fra? Bare rett her. Ja, må ikke. Faen, den sprenger da. Må ikke kødde for mye. Jeg kødder for mye. Ikke overtatt, altså. Nei. Dere hører kanskje tastaturen min så veldig godt, men det er fordi mikken min, jeg må fikse den helt. Den er ikke helt fikset ennå. Det går i langfasen. Det fikk jeg veldig lyst til å gjøre. 90. Jeg tenkte jeg skulle booste den enda mer. Hvordan jeg finner bakken. YOLO Molo. Sånn. Arcade. Faen, han så... You big noob. You big noob. Ruben, you big noob. Ruben, you big noob. Ruben, you big noob. Ja, sorry at jeg måtte se det. Det var ganske flaut. Åh. Det kler de er der. Og hvis han hadde drevet seg ut og blitt turned on, og jeg hadde ledd. Ja, og håper kvaliteten god. Først den er piss. Det søker. Jeg tror vi går bilene. Nei, bil. Overwatch Tunnels. Jeg hørte et skudd. Jeg hørte et skudd gikk forbi. Jeg trodde jeg fikk en collateral der.
15 HP da. Det er et 15 HP. Wow, Ruben you big noob. Hør på han. Vil du se? Spectate. Spectate Ruben. Se nå, se nå. Vi sender wallhacks. Sender wallhacks. Se nå. Nope. Håper bit-kvaliteten er bra, og alt er bra. Nå er open min you big. You mad? Jeg søker. Åh, wow. 1v1. Hva gjør det? Åh, 1v1. GG. Desert strike. Desert strike next. Desert strike. Desert strike next. Desert strike. Desert strike next. Desert strike next. Om de kaster en incendiary med en gang. GG. Den er så sexy. Nei, jeg vil ikke headglitche. Headglitch på CS, not a good idea. Jeg bare setter meg i komfortstilling. Jeg tar ned her med, sånn at de kvister er bedre. Jeg vedder på at de går bort. De kommer i de. Fuck. Skal jeg dukke opp en free 1S, eller? Ja, de kommer i. Oh, Ruben, you big noob. Ruben, you big noob. Ok, så med det. Håper dere likte den her. Jeg søkker, men ja, jeg tror det får være bra for denne gang, så jeg håper dere elsker videoen. Bare si ja, og dette digger jeg. Så snakkes vi senere. Snakkes.